Nimbus. Vi kommer jo ikke utenom Nimbus. Nei, vi må innom Nimbus. Er det flaggskipet? Er det 49,5? Det er det. 495F. Var det den vi så i Båstad? Det var det. Der lå den første, tror jeg, som de sendte ut på det svenske markedet. Her har de badeplattformen min. Hele senkeplattformen. Er det sånn det skal være? Jeg har veldig lyst til å gå ombord i denne, ja. Julius Myhrer, Nimbus Group Øst. Hei. Hei. Har det vært en fin messe så langt? Ja, det har jo egentlig det. Det har vært mye folk og... Vant ikke den i fjor? Ja. Hvilken pris var det den fikk? European Powerboat of the Year. Der står den, rett og slett. Det er jo en 495 akkurat under 50 fot, så den er jo sertifikatfri. Ja. Den er lagd egentlig for å kunne håndteres veldig enkelt alene. Ja. Trenger ikke noe mannskap eller noe sånt, så det er jo på en måte en veldig letthåndterlig, stor bobåt. Ja. Ja, mye volum, mye bokomfort. Ja. Ja. Men når du sier lagd for å håndteres alene, så er det trøster foran, trøster bak, hold-funksjoner, satellittlink og alt? Ja, absolutt. Assisted docking er jo det nye nå som har kommet, Ja. som gjør at du egentlig kan trykke på en knapp, og båten står dønn i ro. Men man kan også da kjøre båten med en lock-funksjon. Hvis du kjører joysticken sidelengs, så går den kun sidelengs, ikke fremover eller tilbakeover. Du, når man kan kjøre den båten helt alene, Ja. hva skjer med folk som meg? Tauslaskene blir jo overflødige. Ja, si det. Da kan du sitte og slappe av da. Huff, så leit. Ja. Veldig fin badeplattform, da. Den er jo hydraulisk. Når du kjører den ned i vannet, så blir jo det her en trapp ned. Ja, Det går ned. riktig. Det går ut i bassenget, faktisk. Gjør det. Og så har vi flyttet ut matlagings... Her har du en vettbar med en elektrisk grill. Så åpner her er det en kjempestor lagring. Det er nesten sånn lasarett-variant. Kulefendere, Ja. alt mulig. Ja. Den her er jo asymmetrisk, som du ser. Så det er jo bedre plass på styrbordssiden. Ja. Så er det jo griselekkert med lysa og fargene, og det er jo blitt helt... Her er det jo skjult fortøyning, og her kan man også få fortøyningsvinsj, hvis man ønsker. Ja. Elektrisk bord. Kjøre elektrisk ned, og så blir det stor solseng. Kan du også sette på et par stoler til her. Ja. Du får jo liksom et veldig knyttet inne og ute da, når du får opp på kalesja, og den her er jo elektrisk. Ja. Når du har kjørt den ned, så blir jo det liksom en veldig sosial del når du kjører på, eller står på kjøkkenet her da, og du er Ja. spisebord her, og Ja, og der... lydmessig og sånn, så er det mye fordeler. Ja, klart. Det plutselig blir litt grov sjø. Ja. Du må ta den ned mens du kjører. Det funker det? Ja, ja. Så har du den her elektriske også. Ja, pass på det, Hanna. Alt er elektrisk nå. Kjører du hele båten fra panelene her da. Kan du styre lys og klimaanlegg. Alt av brytere ligger her inne. Kan du også da programmere stemninger? Du har night og day, relax, all off. Ja. Også litt sånn fordelt her, det var veldig elegant også, at du har kjøl- og oppbevaring her, og kokkelering her. Absolutt. Har du kjøl her? Å ja, kjølebrønn. Stort kjøleboks her. Så har du kjøleskap der. Ja. Og her da, er det vinskapet. Men det er oppvaskmaskinen, ja. Det var stuen sin. Jeg liker liksom at det er veldig mange forskjellige zoner her da. I stedet for bare et stort rom med en stor sofa, så er det liksom, kan sitte der og liksom trekke seg litt tilbake da. For dette er jo drømmeposisjon underveis. Dette er det tøffeste båtrattet jeg har sett noen gang, tror jeg. Her styrer du lyd og... Men ikke navigasjon.
Navigasjon har du ikke der, Nei. Men du har Vindusviskere, Viper, ja. det er veldig fint. Du Ja. kan bare sitte og du vet hvordan det er med... Ja. Og så unikt med en flybridge-båt med en så stor takluke inne. Ja. Og liksom åpna opp. Ja. Sånn, vet du. Dette er fint. Det var ikke galt. Her er jo da i mange båter kapteinlugaren, Ja. men her er det egentlig en gjestelugar. Ja. Vi har kapteinlugaren lenger bak. Den ser ganske kapteinsk ut, da. Ja. Ikke dårlig plass det her heller. Nei. Veldig mye bredde og volum i den båten hele veien fram. Da. Så det, Og så deilig med utsyn. Og at det er gode øyer til å åpne i glasset. skap stort sett overalt. Ja, det var den jeg fant. Se her, ja. Her kan du ha med kjoler og dresser og hva du måtte ønske. Så har du den kabinen der har du mulighet til å spekke som kontor. Men Ja. her er den spekka som køyesenger. Da. Ja, Her kan du også få en vaskemaskin i skapet. ja riktig. Fin høyde. I hvert fall for høye mennesker som meg. Ja, Ja. ikke sant? Ja, de må jo ha litt plass. Ja, de har vært flinke til materialvalg, og de har brukt mye tid på det. Ja. Vi har Se her, ja. sett inni en Her var det romslig, Julius. Ja. Har du eget toalett for tilhørende den kabinen med egen dusj? fint. Ja, ikke sant? Her var det skikkelig... runterschlägt. Und dann hast du da die Unruhe. Så her har du hovedkabinen. Ja. Du ser at de har vært veldig lure på en måte med høydene i båten her. For at båten ikke skal bli for høy og rar å se på, så har de på en måte... Her er jo sofaen oppe, ikke sant? Ja. For å- Ja. Jeg tror de regnet i forhold til den 405-kupéen, som var Nimbus sin største båt før. Ja. Den er jo også 40 fot og vel så det. Så er det nesten dobbelt antall liter i skroget. På bare 10 fot. Da. Ja, det sier en del om den saken. Der er det jo gjesteseng også, da. Eller til... Kan man sitte med laptopen og skru på aircondition og... Ja, nei, dette var gøy. Ja, det her var skikkelig fint. Du kan ha med hele garderoben, Lilian. Jeg ser det er safe her også. Safe man out. Men sånn som båten står her nå, cirka pris. Cirka 20 millioner svenske. Ja. Så veldig fint, ja. Ja. Dette er kongeplassen. Det er en fin utsikt. Ja. Så var det bord. Er det en liten sofa foran? Ja da. Veldig koselig foran her. Se Faktisk. der, da. Det er Ja, det er her klart kan du vi må ha det. med så mye folk. Ja. Så stopper vi de rundt i forskjellige... Blir jo ikke lei av hverandre. Kan liksom virkelig trekke seg tilbake Ja. mange steder. Da. Der, du. Vi tar morgenkaffen av det. Ja. Og så lagring for forskjellig her. Å ja, den var dit, den. Ja, det er til settingen. Vindusviskere på sidevinduene må ha da. Det må du ha. Det er klart du skal ha vindusviskere på sidevinduene. Ja, tusen Ja, takk, bra. Julius. Kjempehyggelig å møte deg igjen. like Og måte. tusen takk for en fin Ja. omvisning. Tusen takk. Ja. Eller Du, da får skal begynne å spare du nå. Nå skal jeg begynne å spare. Ja. Det er veldig mye stolthet involvert i norske båter om dagen, altså, for her har vi European Powerboat of the Year her på Windy Stand.
Dette er jo den nye og for mange ganske oppsiktsvekkende Windyen. Plutselig har de lagd SR40. Som jo har et ganske annerledes uttrykk enn det Windy har hatt tidligere. Sånt er kult. Espen Øyno som har designet den. Det der må jo være en ny linje. Ja. SR fra Windy. Når Windy gjør noe, så gjør de det skikkelig, og da ringer de Espen Øyno, og så får de design som er tilpasset hans yacht-kunder. Og da vinner de pris med en gang. Ja, de gjør det. Fordi at dette er jo ikke den vanlige båten som vi nordmenn kanskje hadde brukt. Nei. Det her er jo tenderen til disse superbåtene. Ja, dette er en båt som du kan få med 2 motoriseringer. Det ene er 2 svære påhengsmotorer bak her. Da har du akterkabin under denne, eller så er det som på denne varianten, eller versjonen, innbordsmotor. Da er det ikke akterkabin der, da er det nede i motorrommet. Solliv er i fokus. Ja. Man får følelsen av sånn sportsbil, Ja, med knapper og sånn. veldig tøft. Ja. 2 store skjermer, er det 19-tommere? Veldig elegant her. Vask og kokeplate. Ja. Du bare kjenner at det er klasse når du åpner. Det er helt fantastisk. Deilig liv. Så deilig. Kjøl. Ja. Det er klart at det er turkise seter. Ja. Det er det jo i de kuleste Porschene og de fineste italienske båtene også, så er det veldig mye turkis. Så kan du åpenbart åpne opp taket, et lite felt bak her. Dette minner meg om sånn som Windy egentlig alltid har vært. Det her må være litt DNA. Jeg vet ikke, jeg fikk bare en sånn følelse. Det er fint. Ja. Dusj med ok plass. Toalettrom. Lagring. Jeg har ikke skjønt det. Sitter man og dusjer? Hvis det er sent nok på kvelden, så når man er litt trøtt og pjusk. Ja, kanskje. Kanskje. Ja, nei, jeg tenker at hvis du har... Jo, nei, det er klart at hvis du ikke klarer, altså hvis du har utfordringer som gjør at ikke du kan stå, så synes jeg det er kjempefint. Men det er mange ganger at vi ser at det er seter inne i dusjen. En trivelig kabin. Veldig mulig å re opp, hvis man er den type Windy SR40-bruker. Det er veldig mulig å ikke re opp også hvis man bare skal sitte her nede og slappe av og prate litt, før man kjører hjem igjen og sover i egen seng. Veldig sånn kvalitet i sånn... Du lukker. Dunk. Liker jeg godt. Ja, dette var fint. Veldig solid. Jeg elsker det. Når det er så høyt. Jeg tenker jo alltid på barnefamilier. Her er du trygg, altså. Ja. Jeg har egentlig ikke noe mer å si, og det synes jeg var kjempebra. Det er til og med, når du skal hoppe ut herfra, så har du til og med trappesats for å stupe uti. Ja. Og her akter kan man altså få et kjempe akterdekk ved å legge ut sidene, sånn som på Axopar og hva de andre heter som har begynt å kopiere det nå. Men her får du på en måte en annen dimensjon. Og den tror jeg er veldig kul. Bare husk å ta ned flagget først.
Det er så gøy med messer, for man ser ting man aldri har sett før. Ja, den er jo et alternativ til å komme seg til butikken da. Ja, Hvis ikke du skal ha alt det andre jeg har sagt at du skal ha. Så den er supersmart. dette er elektrisk, og jeg tror det flyr. Ja, For det er jo en sånn foil. foil, ja. Det har vært gøy da. Dette tror jeg er kjempegøy. Her kan begge to sitte, vet du, Andersen. Dette tror jeg faktisk er morsommere enn vannskuter. Og lettere. Det kan diskuteres. Men at det er morsomt, det tror jeg helt sikkert. Og så liker jeg at vi kan være med begge to. Ja. Ja. Vi er i Tyskland. Ja. Da må vi ha pølse. Det går ikke uten pølse. Nei. Men her gjør de det på en litt annen måte, for her får du currysaus og sånn på. Ja, men jeg synes det var fint, det. Det var godt. Her er det noe for alle, så hvis du jobber i redningstjenesten, så er det en egen liten avdeling her med både båter og hengere. Hvis du er jeger til sjøs, eller redningskvinne eller mann. Den er fin hvis ikke du har båtplass. Du har pokkeren sammen. Praktisk. Se hva vi fant. Selvfølgelig. Hei, Pål. Hei, Hva skjer? Det skjer. det skjer. Dette er et nøkkelløst start- og stopp-system med trådløs dømmann. Riktig. Der gjør du alt fra en knapp, Ja. i stedet for at du må koble til med en annen, og så må du starte den, og så koble Ja, den til. ja. Så her trykker du bare og holder knappen inne, så starter motoren. Ja, og det er hvilken som helst motor, hvis det er koblet riktig. Ikke som helst motor hvis jeg kobler riktig, og det er riktig kabel. Ja, ikke Det sant? er plug-and-play-kabler for de fleste motorer. Ja, så bra. Norsk produkt. Norsk produkt. Utviklet hvor da? Mesteparten er gjort i Moss. Ja, riktige fylke også. Riktig fylke, ja. Østfold er bra. Så det startet på Tofte, faktisk. Ok, på andre siden. Mange år siden. Ja, Så dette her er tredje generasjon, og det er nå det begynner å egentlig ta litt. ja. Og designet er jo da fra Egil Randvik i Colmate Ok, riktig. På Torp. på Torp. Ja. Ja. Startet faktisk i 2005, Ja. og så ble det lansert første generasjon i 2008. Du kan jo egentlig taste en PIN-kode, Ja. og så kan du starte og stoppe fra panelet også. Og hvis den da stopper, Ja. ikke mister kontakten, så er det egentlig bare å trykke på start, så starter motoren med en gang. Så gøy. Men vi har en annen morsom funksjon her også da. Ja. Hvis du trykker på den knappen der, Rett og slett altså strømbryteren. ja, Ja. så du kommer deg til båten, setter på hovedstrømmen, tilter ned motoren selvfølgelig, Jaha, ja. og så starter du opp. Og så går du og tar tauverket, og så bare skyver du båten ut, og så kjører du. Ja. Tusen takk for demoen, Pål. Det var gøy. Ja, hyggelig. Det var hyggelig å møte deg. Takk for at dere kom innom. Ja, det skulle bare mangle. Veldig koselig. Ha det godt, da. Da skal vi den veien. Ja. Nå kommer badestigen sin. Sånn skulle du hatt, Lili. Altså. Det er ikke skikkelig badestige før det er sånn. Men den er ganske voldsom. Jeg har sett andre som er litt sånn ikke så voldsom. Ja, jeg må rett og slett bare si voldsom. Men Den blir jo ganske liten. stødig. Nå snakker vi anker. Hvis vi skal begynne å øve oss på å ligge på svai, Ja. da tror jeg vi må... Eller vi må ingenting egentlig, for vi har kanskje noe som er bra nok. Ja da. Og se på den, da. Det hadde heller ikke vært dumt å ha teller for hvor mange meter ankerkjetting som er ute.
Vi går sånn, på veldig mange av de båtene som her, så det sikkert standard og har vært I mange år. Ja, ja. Nok et norsk selskap på plass, nå fra Fredrikstad. Her Sleipner. Vi har Sleipner-trøstere I forholdsvis voksende størrelser. Den store finna. Det gjelder å være sikker når du har litiumbatterier ombord. Her det helt sikkert, tror jeg. Ja, Lili, når man blir invitert til Sunseeker, da det litt ekstra. Det her litt sånn backstage. Ja, backstage Sunseeker, hvor vi skal komme ombord I en av skipene deres ganske snart. Ja, jeg ser at det henger noen stoffprøver inne I et av disse lukka rommene. Ja. Som, ja, Der kan du konfigurere din egen yacht. Ja, men det skal vi nok. Og nå tenker jeg herr Sundal ringer, så da tar vi en prat med han. Hei, Fredrik. Hei, Fredrik. Hyggelig. Hei, Lilian. Så Hei, hyggelig. Fredrik. Hyggelig. Hjertelig velkommen ombord I en Sunseeker 90 Ocean. Tusen takk. 27 meter med glede. Ja, altså, vi bare snakker solsenger med en gang. Ja, dette jo enten frastøtende enormt, eller utrolig lekkert. Ja. Og for vår del så gjelder jo det sistnevnte. Jeg synes det var ordentlig lekkert. Ja. Vi må ta oss en tour. Ja. Jeg liker jo at de bruker sånne vinsjer til å få orden på tømmene. Ja. Veldig mye jo elektrisk her. Det plattform, det åpning til tendergarasje, det lys I alle trapper og fullstendig overdådig. Jeg må bare vaske hånda litt før jeg går inn. Ja. Denne båten, tro det eller ei, kan du kose deg med I 27 knop. 28 meter. Her går det an å holde en liten mottagelse på lørdag ettermiddag. Det helt vanvittig flott. Sideutganger. Ja. Veldig barnevennlig. Ja. Inngang, utgang til byssa. Ja. Inngang, utgang til broa. Jeg gleder meg til å komme inn. Hei Vi sann. tar uteområdene først. Altså, hvor mange mennesker det plass til I denne båten, tror du? Det må vi gjøre en liten research på. Ja. Det jo lett å hygge seg 10 personer her oppe foran I baugen. Og se på alle detaljene og se på lagringsmulighetene under sofaputene og nedi enormt mange rom. Men det klart, hvis du først har en Ocean 90, så tror jeg ikke du som eier bekymrer deg for lagringen av tau og fendere, for jeg tror ikke at du kommer til å håndtere det så mye selv. Nei, det jo halve moroa, spør du meg da. Oppbevaring. Det sikkert utrolig effektfullt at det glass I skroget her oppe. Sånn at når du inne, så ser du sikkert rett igjennom. Ja. Velkommen inn I salongen min. Ja, trives du? Ja. Bare sånn lite samlingssted her. Ja. Og her ser man jo effekten av
at det er vinduer i skroget. Ja. Da ser man rett ut. Dette er jo en båt som de færreste i Norge vil få anledning til å kalle sin. Men jeg synes det er gøy allikevel å se hva man kan få til av luksus i et båtskrog. Så er det jo hyggelig å kunne vise det frem, da. Ja. Og 28 meter, det betyr jo at det ikke holder med kystskippereksamen. Da må du være skipper. Da må du ha erfaring. Og så styrbord ganske langt foran kommer vi til byssa. Eller kan man kalle det kjøkkenet her? Ja, det vil jeg si, kjøkken. Store arealer, svært kjøkken. Med kjøleskap, mener jeg. Og med direkte utgang. På broa ser det slik ut. Her skal du ha noen vinkler på skulderen før du kan legge fra. Simrad utstyr på navigasjon. MAN motorer. Side power fra Sleipner. Trøstere. Ja, det hadde vært veldig gøy å satse ned her og satt i gir. Jeg tror jeg måtte stått hvis jeg skulle manøvrere denne båten. Alltid stått. Det føles sånn. Og så går vi ned i de nedre gemakker foran i skipet. En liten kontorplass, sånn at man får jobbet litt. Det er helt til å ta pusten fra en. Dette tror jeg er en gjestegarderobe som ligger i det vi ville kalt piggen. Ja, lugaren i piggen. Lugaren i piggen. Lugaren i bøven. De mørke fargene. Det kan bli litt trangt i mindre båter med det helt mørke treverket. Men i denne her så er det jo bare elegant. Det er jo som en superluksuriøs hotellsuite. Det er sånn som jeg liker. Puterom. Puterom, ja. Selvfølgelig har du puterom. Lagring under sengen. Og lagring bortover hele her, legger jeg. Altså en skuffer der. Kan denne stå her hele tiden når man kjører? Duftpinnene? Ja. Eller vil det rulle og gå? Liker veldig godt kvaliteten på teppene. Altså det bare synker ned. Deilig. Hva kan det være bak her? Gjestetoalett. Ah, det er kapteinens når han må forte seg på do. Jeg tror det er noen som nettopp har signert på en slik som denne. Vi skal selvfølgelig ikke stikke nesa vår inn i det, men det er litt gøy å se på hvordan de velger materialer og hvilke detaljer de vil ha både ute og inne. Og her nede er det jo helt enormt. Her tror jeg vi... Her kom da teselskap. Ja. Afternoon tea. Dette tror jeg er hovedlugaren. Owner's cabin. Ja. Ja, det er jo kvalitet i Sjekk hver hengselen. millimeter. Ja. Og safe, selvsagt. Det er så deilig, uansett størrelse på hovedkabinen, eller lugar, at det er så store glassåpninger. Jeg vet ikke hva man skal kalle det, her må det kalles vinduer, rett og slett. De er jo så store, og det gir jo så flott inntrykk og lys inn. Her kan du ha alle klokkene og smykkene dine. Ja. Så badet. Her er TV-en er speil når den er av, med lydplanke under. Og TV når den er på. Sjekk dusjen da. Det er helt amazing. For noen nydelige fliser da. Her kan... Hele familien dusje. ja, på en gang. Spare litt vann. Hyggelig. Jeg tror kanskje ikke det er det de tenker på her. Båtlivet har forskjellige typer gleder og forskjellige typer utfordringer ut ifra både hva man har for preferanser selv, men også hvilken størrelse man har på båten. Og det er helt sikkert noen utfordringer for de som har 90-fotsbåt også. Helt sikkert. Men da er det sannsynligvis et mannskap som iler til for å ta seg av toppene. Og hvis du har litt problemer i denne båten, da får du gå litt på dette teppet. For det er du var helt imponert magisk. over det. Ja. Wow. Det er så mykt at føttene synker ned i tekstilene. Ja, kjempedeilig.
Masse lagring. Her det kanskje vaskemaskin? Nei. Det nok eget Eget rom, vaskerom, tenker kanskje. jeg. Grovkjøkken og vaskerom. Det en hel familie som har møttes oppe for å signere på denne nå. For det henvises til hva mor foretrekker og hva far foretrekker. Dette nok et av barnas soverom i så fall. Ganske stort bad her også. Helt perfekt for søstre eller bror. Og hvis det blir kjedelig, Ja. bare å krype opp i senga og se litt TV. Ja, rett og slett speilvendt. Så to helt like lugarer, en med dobbeltseng og en med to enkle senger, kan garantert konfigureres akkurat som du ønsker det, og noen vil sikkert foretrekke å ha kontor på en av dem. Jeg kan godt se for meg et liv hvor man jobber fra denne båten. Nomadetilværelse, og det klart da et kontor med utsyn og eget toalett. Altså, det hadde gått an å forholde seg til som liv. Herre min hatt, her kan jo jeg ha tai chi. Her kan man både ha yoga, tai chi, trening. Altså, skal vi sette oss litt i baren da? Ja. Fine solsenger da. Og overlyset som vi så nede hos kapteinen, det jo et stort, flott vindusområde der. Taket. Ja. Elektrisk tak som kan trekkes over her, sånn at det blir et inneområde alt sammen. Og her, den beste utsikten av dem alle, hvor du både kan nyte motordata, navigasjonsinformasjon og ha kontroll over skipet, og se hav i alle retninger. Eller havn. Skal vi grille en liten entrecôte kanskje her, Ja. mens vi i fart? Sunseeker 90 Ocean, som har vært en sann glede. Det var veldig flott. Tusen takk for at vi fikk ta en kikk i denne 90 Ocean. Sunseeker, Ja. står den på ønskelisten fra fremtiden? Ja, ja, klart den gjør. Vi har blitt fortalt at 82 Ocean faktisk enda nyere og litt mer moderne, så vi tar vel en kikk på den også. Ja, ja. Det også en båt som krever at du har mer sertifikat enn du kan ta som menigmann, hadde jeg sagt. 25 knop. Opp til 5 kabiner, og 8-10 gjester og 4 crew. I 10-12 knop. 900 nautiske. Ja. Induksjonstopper på badeplattformen. Kjekt når du skal trekke deg noen wienerpølser. Ja. Solseng her også. Som du vipper opp og ned. Ja, den var veldig smart. Dette sikkert veldig behagelig Ja. når man skal legge til. Utrolig smart å ha en mulighet for å styre skipet herifra når man skal legge til, ja. Og utgang rett ved. Ja. Og her har de også disse glassflatene i bøven. Utekjøkken. Ja. Og det så lekkert alt sammen. Måten det lyssatt og fargevalg og materialvalg. Det kanskje noen som lurer på hvorfor ikke vi kritiske, men helt ærlig, Hva skal man se? Nei, jeg finner ikke veldig mye å være kritisk til her. Og så Nei. kan man selvfølgelig være kritisk til ting man ikke rår over. Ting som bare som de når man bygger så store båter. Sånn det jo. Altså det økonomiske aspekt og forbruksaspekt og så videre. Men har man mulighet? Ja. Gøy. Så det en etasje der oppe også, ja, før man kommer opp på Fly. Veldig deilig. Litt annerledes at det salong og sånn i bøven.
Lekre møbler. Denne løsningen liker jeg bedre enn på den 90 Ocean. Ja. Fordi her er man på kjøkkenet, og så er man sammen med resten av gjengen. Liker jeg veldig godt. Forskjellen på det å ha et lukket kjøkken i et eget rom, som på 90 Ocean, og det å ha det som integrert i spisesalongen på 82 Ocean, det er at Ocean 90, det er at 90 Ocean sannsynligvis er basert på at du har mannskap, og da vil du gjerne ha de som lager maten din, så de kan konsentrere seg i et eget rom, mens her kan det fort være at du er eier og lager maten selv. Jeg tror dette kjøleskapet er huge, Ja, det tror jeg det men jeg vet ikke om jeg tør å åpne. Oi. Det er en fryser, er det ikke det? Eller? Nei, det Jeg er tror det kanskje kjøleskapet tror fryser her nede. Skal vi gå opp? Vi kan gå opp. Jeg var veldig spent på dette. Ja. Tror du det er mannskapslugar? Kanskje? Nei, Toalett. det er rett og slett gjestetoalett. Rett ut på akterdekk. Deilig da. Ja. Men det ser ut som du kun kommer opp ved å gå inne. Vi sa opp. Opp eller ned først? Du bestemmer. Går ned da. Også utrolig deilig tepper. Dette er babord gjestelugar med en suite baderom med dusj. Her er det skinner på gulvet. Sengene kan garantert dyttes sammen til å bli en dobbeltseng. Her, dobbel. Styrbord side, gjestelugar, dobbeltseng. Så kjempefint, deilig bad. Man bør ha nattbord i en båt. Her virker det til at eiers lugar er i bøven. Kanskje. Jeg er litt usikker faktisk. Om det kommer en i midtskips, ja. Det er mulig. Men det her Dette er- var veldig nice da. Ja, uansett det er flott lugar. Skinndetaljer. Å ja da, sånn den var åpen. Den var inn eller lukket. Oi, så dype skap da. Samme stilen gjennom hele båten. Da går vi akterover, og ja, du har selvfølgelig rett. Det er jo her Jeg den har veldig kommer... kunnskap til store båter. Ja, jeg skjønner det. Det er jo her den kommer, eiers kabin. Ja, dette, Det er fint da. ja. Lekkert. Her har vi eiers lugar, tenker jeg. Og nå har vi nettopp lært hemmeligheten bak de myke teppene, Lili. Jeg vet ikke om vi skal røpe det. Vi skal i hvert fall bruke det i Thean. Ja. Låne fra Suncycle. Det at det er skumgummi og disse deilige teppene oppå gjør at det blir ekstra mykt. Ja, så det er altså 2 lag. Ikke rart. Man får lyst til å gå barbeint hele tiden her. Ja. Og da lurer jeg på, ettersom det er steingulv på badene, tror du det er varmekabler? Ja, det er jeg helt overbevist om. Dette er kanskje et av de fineste badene jeg har sett. Så gøy at de har valgt den der ovale speilløsningen. Ja. Og vannet vil ikke flyte. Nei, det er godt med drenering i... God drenering, pluss at du har 2 centimeter kanskje, Ja. opp eller ned. Og her kommer vi også til litt sånn begrepsforvirring. For i Thean så ville jeg jo sagt, her er det bra unnarenning i dørken. Men det blir ikke det samme. Her er det bra drenering i gulvet. I det som ser ut som, i hvert fall, marmorgulvet. Stueområdet foran, med utgang til fordekk, kan også konfigureres som master cabin. Nå er vi oppe. Herifra ser jo båten mye kortere ut enn den er, men når du kommer deg opp i setet, så ser du bøven. Salongen foran der er veldig elegant, men kanskje mest hensiktsmessig i havn. Kanskje. Den blåser kanskje litt.
Kanskje det er deilig på de stedene hvor denne båten her går, at det er litt vind i håret. Det er gjennomgående man-motorisering og side power trøstere. Akterover på toppen. En salong til. Et lite vinskap. Fint å krype opp her på morgenen og ta morgenkaffen da. Ja. Den er i hvert fall lagd til sjøsprut. Ja. Takk for tiden. Tusen takk. 82 Ocean, helt ny Sunseeker. Ja. Presentert her på messa. Jeg håper vi ser den i Norge snart. Ja, det har vært gøy å møte denne i Oslofjorden. I så fall, hvis det er du som kjøper den, så må du tutte i hornet når du møter oss. Så vet vi at det er deg. Nydelig konfigurert, synes jeg. Ja. Men jeg kan også forstå hvis du ønsker deg en lugar foran der, sånn at hele fordekket blir privat. Deilig. Her har vi 90 Ocean som vi var inne i og så på. Det er litt vanskelig å vaske og ta hele vannlinja. Jeg synes jeg ser deg der. Ja, det kan gå. Jeg hadde jo ikke sett der hvis jeg skulle gått på ripa. Det er jo ikke noen ripe der heller sånn sett. Det er jo et dekk rundt hele.